Det verste som kan skje meg, at jeg kjører på et barn. Vi som kjører lastebil sitter høyt oppe og har god utsikt. Så dere tror kanskje at vi ser alt? Dessverre så gjør vi ikke det. Og det som er så skummelt, at mye av det vi ikke ser, det som skjer nærmest lastebilen. Hun jenta i stad, hun ble jo ikke påkjørt på ordentlig. Det var jo et filmtriks. Hallo? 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 Jeg har ikke sjans til å se henne herfra. Og da kaller vi det at hun i en blindsone. Nå skal dere få se hva det betyr. Gå bakover til du ser meg. Litt til. Litt til. Litt til. Der, ja. Nå du ute av blindsonen. Og så vinker du til meg, sånn at du sikker på at jeg har sett deg. Og så må dere huske på de andre bilene også. Øyekontakt veldig viktig. Før du går ut foran bilen, skal du stoppe opp, se sjåføren og vinke. Dette viktig. Stoppe, se og vinke til sjåføren. Og vi hilser tilbake for å vise at vi har sett deg. Vi som kjører store lastebiler har et ansvar for at det ikke skal skje ulykker. Men vi trenger barnas hjelp. Din hjelp. Vi må være venner på veien. Og venner vinker til hverandre. Ikke sant?